Jeg gleder meg til bisettelsen av Lars Ove Christensen. Jeg koste meg litt med den da jeg satt og skrev. Dere tror kanskje at alt dere sier er slettet straks det er uttalt. Jeg har på en måte ikke sluppet unna disse karakterene fra Beatles siden romanen kom ut. Jeg snakker om at lydbølgene aldri forsvinner helt. Hvordan går det med dem videre? Og John Lennons briller som faller og faller og knuses mot fortøvet utenfor Dakota-bygningen. Da gikk jo jeg tilbake til Beatles. Men ikke boken slik den kom ut, men det håndskrevne manuskriptet som jeg har liggende oppe i etasjene her. Jeg fant ting jeg hadde strøket som jeg tenkte, nei, nå har jeg sjansen til å ta det med igjen. Og plutselig i et voldsomt og ømfintlig øyeblikk så jeg hele denne romanen som da ble hetende Bisettelsen. Hver eneste lyd som har rent fra jorden som svette skal spores opp. Kim Carlsen og de andre guttene er jo blitt middelaldrende menn. Den tid som har gått siden Beatles og Bly kom ut har også gått i fiksjonen. Og jeg er ikke så interessert i mellomtid, jeg er interessert i øyeblikkene. Lyden av Botticellis pensel, bislet brølet, alt er der, vær du sikker. Et dødsøyeblikk, når dette øyeblikket blir kjent for disse tre andre guttene, så tenker de også tilbake på sine liv, hva har skjedd siden sist, og så møtes de egentlig. Finnes det liv på andre planeter? Ja. Han heter Kim Carlsen og har glatte sko. Jeg har vel en regel at jeg må i hvert fall overraske meg selv dypt tre ganger i løpet av en roman hvis jeg skal være fornøyd. Og nå har jeg moret meg, eller dere, to ganger på kort tid. Da håper jeg leseren også blir overrasket.